Som funksjonshemmet møter du en del utfordringer og barrierer i hverdagen. Det kan dreie seg om utilgjengelighet eller om holdninger du blir møtt med. Men det trenger ikke å være til hinder for å leve på den måten du vil. Som forelder klarer du nesten alt. Resten får du til gjennom god planlegging og assistanse. Personlige assistenter gir frihet til å delta og muligheter til å være aktiv. Vi vet av erfaring hvor viktig det er for selvfølelsen å kunne styre sitt eget liv. Derfor er BPA basert på at du tar ansvar som arbeidsleder og selv organiserer din egen assistanse. BPA er utviklet av funksjonshemmede for funksjonshemmede og handler om praktisk assistanse i hverdagen. Det gir deg både livskvalitet, mulighet til samfunnsdeltagelse og et aktivt familie- og arbeidsliv. Assistenter du leder gjør at du kan bli med på en jobbreise, ha fritidsaktiviteter, få gjort det praktiske hjemme og kanskje aller viktigst, delta i hverdagen med familien din. Du bestemmer selv hva du vil bruke assistansen til. For å få personlig assistanse må du søke kommunen din. Om du får BPA avhenger av dokumentert behov og en vurdering av om BPA er den beste måten å dekke ditt assistansebehov på. Lurer du på noe om BPA, eller har ikke kommunen din avtale med Uloba? Spør oss, så hjelper vi deg videre. Uloba er landets største og eneste landsdekkende tilrettelegger av borgerstyrt personlig assistanse, og jobber for funksjonshemmedes rett til frihet og samfunnsdeltagelse. BPA fra Uloba. Muligheten til å styre ditt eget liv og delta i samfunnet.